Hei, jeg er Agnete, og i går var det Halloween, så jeg håper alle dere koste dere masse. Jeg lagde ikke en Halloween-video fordi at jeg ikke visste hva jeg skulle lage. Men jeg tenkte at jeg heller da kunne ta en tag, rett og slett. Og det er fordi at jeg er ganske sliten i dag. Jeg var på Halloween-party i går, Steffen. Så da blir det en tag for å se sånn. Den taggen jeg skal ta heter Common White Girl Tag. Hva er favorittdrikken din på Starbucks? Min favorittdrikk på Starbucks er Java Chip. Det er fordi den er best. Ingenting slår Java Chip. Hvor lang tid tar det for deg å gjøre deg klar på morgenen? Greit at jeg pleier alltid å beregne ganske god tid. Så det kommer litt an på hvor god tid det er, hvor lang tid det tar. For hvis jeg har dårlig tid, så tar det ganske kort tid. Har jeg god tid, så tar det gjerne veldig lang tid. Så jeg bruker kanskje en 20 og 40 minutter på å sminke meg. Og det er egentlig bare fordi jeg sitter på bakken, ser på TV eller hører musikk og chiller mens jeg gjør det. Hvor mange selfies? Hvor mange selfies tar du daglig? Og greia at jeg har jo før så hadde jeg en vanlig mobil, en iPhone. Nå har jeg en iPhone nå, men jeg har iPhone 4, som er jævlig dårlig. Kamera suger sånn heftig, så det blir ikke så gøy å ta selfies. Det blir jo noen selfies for å se sånn. Hvor mange Instagram-følgere og bilder er det du har? Da skal vi sjekke. Jeg har 4077 følgere, og jeg har lagt ut 361 bilder. Gå over dit og følg meg. Her er min Instagram-profil. Veldig mye spennende for å se sånn. Bruker du samme klesplagg mer enn en gang? Og ja. Selvfølgelig. Men hvis det er snakk om før man vasker det, så er det sånn at buksene, de kan jeg bruke flere dager. Topper og sånn kan jeg ikke bruke flere dager. Instagram, Twitter eller Tumblr. Og da er det selvfølgelig Instagram, fordi at jeg bruker ingen av de andre. Jeg har aldri vært inne på Tumblr, tror jeg. Twitter brukte jeg når jeg var superfan av One Direction. Jeg brukte den bare for å tweete til dem og sånne ting. Hva bruker du det meste av tiden din på å gjøre? Og nå for tiden er det jo selvfølgelig å jobbe, for jeg jobber 8 timer daglig. Men utenom det så er det vel jeg bruker veldig mye tid på å spise, fordi at jeg synes det er godt med mat. Og jeg bruker veldig mye tid på å ikke gjøre noen ting, som å se på TV, sitte på YouTube, sitte på mobilen og spille Candy Crush, eller sånne ting. Hvem er dine favoritt-youtubere? Og jeg har sagt det før, men Andrea Russett er min number one top-youtuber. Jeg liker egentlig veldig mange youtubere, men jeg liker jo veldig godt de britiske og noen amerikanske. Men jeg ser egentlig mest på norske for tiden, fordi at jeg liker, altså nå har jeg nettopp kommet inn i YouTube-community. Så for å se litt hva andre gjør, og jeg synes det er morsomt å se på andre norske youtubere, så ja. Hvor ofte gjør du neglene dine? Og svaret er aldri. Jeg klipper de nesten aldri heller, og så når de brekker, så brekker de. Jeg gidder ikke å bruke tiden min på det, for hvis jeg først tar på neglelakk, så er det sånn at jeg begynner å skrape av det samme dagen, og da blir det dritstygt, da må jeg skrape alle, og da blir det, ja. Det holder liksom ikke mer enn en dag. Er du en shopaholic? Åh nei, det er jeg ikke, fordi at jeg har nesten aldri penger til å kjøpe meg klær. Men jeg bruker veldig mye penger på mat. Hvor mange ganger har du sett Mean Girls? Åh, den har jeg sett ganske mange ganger, fordi at den er veldig bra. Og jeg elsker sånne der chick flicks, eller outgo-filmer, og liksom, den er bare toppen av lista. Har du bildet av maten din før du spiser den? Da hvis det er sånn noe som er superdigg, så kan jeg gjøre det. Er det sånn som ser dritbra ut, eller hvis jeg føler meg sykt flink, så må jeg lage noe mat. Men ellers så pleier jeg som helst ikke å bruke telefonen min til det mens jeg spiser. Har du på sminke hver dag? Jep, jeg gjør det, fordi at jeg hater meg selv uten sminke. Hvis jeg ikke skal ut, så greier jeg ikke å sminke meg, men hvis jeg skal ut av huset i det hele tatt, så må jeg sminke meg. Fordi hvis ikke så har jeg selvtillit på null. Og det er ikke så gøy. Hva ble din gjennomsnittskarakter på skolen? Og det var 4,9. Hvordan styler du vanligvis håret ditt? Vanligvis så snurrer jeg sånn her, og så bare, ja, jeg gjør egentlig litt det samme. Men det er egentlig bare fordi det er enkelt, det tar kort tid, og det ser greit ut. Vil du alltid se presentabel ut? Og ja, det har noe med sminkingen å gjøre. Jeg liker ikke å gå, når jeg ikke føler meg vel, gå ut blant mennesker, for da føler jeg at alle stirrer på meg og synes jeg er så dritstygg og annerledes, så jeg liker å se presentabel ut. Ja, altså når det kommer til klær og hår og sånn, så er det ikke så farlig, men jeg føler at jeg bare må ha litt sminke i ansiktet for at det skal funke. Så det hører meg. Så, det var denne videoen her. Håper det ikke blir for basic.
Håper dere likte denne videoen her. Hvis dere gjør det, så trykk like. Jeg blir veldig glad for likes. Nå har jeg snart 1000 følgere her på YouTube, og det er ganske sykt. Jeg føler at når jeg når 1000, så begynner det å bli seriøst, for å si det sånn. Så jeg skal selvfølgelig ha en sånn 1000 sub spesial greie. Jeg vet ikke hva det skal være nå. Så hvis dere har noen tips, så er det bare å skrive. Hvis ikke, så bare finner jeg på et eller annet kødd, og så blir det sikkert bra. Så da er det bare å subscribe. Subscribe masse, del til alle vennene dine. Så blir jeg glad, og så ses vi i neste video. Ha det bra!